Ja, da det klart for gitarquizen som jeg har laget for å kåre den beste gitarist I span. Ja. Og reglene sånn at jeg spiller starten på noe. Det stort sett det jeg kan. Og så må dere rope navnet deres når dere skjønner hvilken det yep. Og spille resten. Ok. Hele resten av låta? Ja, sånn at vi skjønner hvilken det da. Den første en klassiker som man må kunne. Ok. Ja, ja, vent opp! Du sa ikke navnet ditt, jeg sa... Ja, du var først. Er det navnet? Det er Nothing Else Matters. Ja, kan du den? Greit. 1-0 til Jarle. Og så neste blir da på denne her. Åh, denne gitaren jo kjemperar. Ok, da får du bare titel. Ok. Nei, bare spill du. Ok, funker det nå? Åh, litt til. Ja. Det er også Metallica. Nei. Nei. Det ikke? Det Guns N' Roses. Nei. Hæ? Jeg trodde det var The Unforgiven. Nå jeg helt blank. Ja, det okay. Amol G-dur, da. Det Three Doors Down. Ja, ja, men det hører ikke på. Here Without You. Ok, da ble det ikke noe på en her. Neste. Ok. Oi, klapp. Jarle. Du, det deg, yes. Jeg heter Clapton. Du heter Clapton også? Ja, det Eric Clapton. Tears in Heaven. Jeg lytter. Det 2-0 til Jarle da. Ja, men... Ok, og så blir det litt fuss her. De vil ha kåre i løsverk. Ok, nå blir det fuss her. Jeg klar. Nei, du ikke med. Okay, det Fritjof! Det var The Darkness. Okay. Okay. Da blir det 2-1. Og så kommer denne her, som jeg har grua meg litt til, for den synes jeg vanskelig. Da ser jeg. Jarle! Ja? Det Led Zeppelin Black Dog. Riktig, kan du. Vi har en vinner. Vi har en vinner, Jarle knuste deg. Er det å være flinkest på å si navnet sitt, eller spille gitar vi kårer her? Det var en kombinasjon av begge, og du stikket på begge deler. Men nå skal dere få lov til å spille med noen som har peiling. Jeg skal gi meg her. Her får du, etter min mening, Norges feteste rockband, Span med Cut Like Diamonds. Don't think
sing, it's just blue and perfect.